stå her, ja, sånn at han ikke er riktig. Sånn, ja. Fint der, fint der. Så små, myke bevegelser bare på innvendige tøyler, litt grann. Sitte og vise han at det skal inn. Riktig, riktig. Se litt bedre framfor deg, Karianne. Litt bedre fremfor, ja. Det kan du se. Litt bedre følg svingene opp der på siden. Si en halv runde foran deg hele tiden. Så jeg lar dem gå sånn rolig og damle. Nei, det trenger du ikke. Du tar med skjellene. Litt mindre, mener du? Ja. Sånn at du ikke kommer så sent inn i organiseringen. Riktig. Og så fortsetter du opp her. Se om du skal inn. Og så utvendig sjekker. Utvendig sjekker. Og så litt mer innvendig. Ikke sant? Så du ikke mister deg før du så langt ned der. Ja. Så da er det fortsetter å forenkle på fingrene. Ha litt deilige hender. Kommer man snart. Se opp i hjørnet. Ja, mye bedre, Karianne. Mye bedre. Jeg merket at det der på svingen igjen. Så jeg kan sette den opp med den tøyla og skjenkeren på en måte? Ja. Utvendig? Ja, så må det. Jeg har ikke plukket han opp når han forsvinner den veien. Så stopper han da, liksom. Ja, det er som regel skjenken. Men han er litt oppe i dag, så jeg trenger litt grann mer hjelp i dag. Ja, ja. Jeg har litt breiere hender, og så holder han litt godt frem, og så tar han bare ned i forhold. Så fortsetter du å prøve å holde. Så inntil med begge utvendig. Bra, Karianne. Ja. Og så beveger du på fingrene enda litt mer. Helt litt. Stil han enda litt mer inn. Begge? Ja, begge hvis du må. Først innvendig, og hvis dere ikke på en måte får noen reaksjon på det, så tar begge. Det er ikke jeg så innmari nøye på, så jeg vet liksom at i klassisk litteratur så er det veldig mye. Men jeg stiller framstiller gjerne, altså hvis helseskriften blir oppnådd. Ja. Enda litt. Ja, gjør det, skjønner du. Enda litt breiere lavere hender. Bra. Riktig. Jeg tok inn litt. Tar du han en runde helt rundt, firkanten. Litt breie hender, det er lettere rett frem. Så det dansebøkken er så fint å følge ut da. Sånn ja, sånn ja. Ja, bare løs for det. Fortsett å ligge hele tiden, Karianne. Hele tiden. Nei, nesa ned. Tenk at du rykker ut. Rett frem. Ja, bra. Bra, riktig. Så vi ber. Ja, inn igjen. Hold et sekund lenger, Karianne. Enda litt til. Ja, da gir du når han slipper. Så du holder til han slipper. Her. Ja, mye bedre. Klart. Og så igjen. Du trenger ikke slippe opp, men du kan slappe av i fingrene. Sånn at du lukker igjen hånda. Litt mer innvendig skjenker. Litt støtte på utvendig også. Bevege litt mer. Ja, nemlig. Begynn å virke. Så, ja. Sånn ja, begynn å følge med litt. Og så ned. Bevege meg litt mer. Sånn ja, riktig. Litt til.